sen. Det var en gang i et fjernt rike bodde det en vakker dronning og en kjekk konge. Dronningen var ikke bare vakker, men hun var snill og generøs. Folket elsket henne høyt. Hun hjalp alltid mennesker og ønsket at landet hennes alltid skulle være i overflod. Dronningen lengtet alltid etter å få en datter. En dag, da hun satt og broderte ved vinduet, drømte hun om sin fremtidige datter. Plutselig stakk hun seg ved et uhell fingeren sin med broderinålen. Blodet fra fingeren hennes dryppet over det hvite stoffet hun broderte. Akkurat i det øyeblikket gikk det en stjerneskudd over himmelen. Hun ønsket seg et ønske. Kjære Gud, send meg en datter. La henne være så vakker at alle skal beundre henne. La henne ha rosa skinn, svart hår som mine, lepper så røde som denne bloddråpen, øynene hennes så lyse som diamanter, og huden så hvit som denne kluten. Hun skal alltid lukte som blomsten i hagen min. La tennene være like hvite som perlene som henger rundt nakken min. Kort tid etter ble hennes ønske oppfylt, og hun delte de gode nyhetene med kongen og kunngjorde at de ventet en baby. Min dronning, ønsk deg hva du vil. Jeg vil gi deg den flotteste gave. Helsen min er ikke så god som før. Det jeg ber deg om er å beskytte barnet vårt mot all ondskap. Vennligst lov meg at du vil beskytte henne. Det er ikke noe mer enn det jeg ønsker meg. Da tiden kom, fødte dronningen en veldig vakker jente. Akkurat som hun hadde ønsket seg, hadde datteren hennes svart hår, røde lepper, lyse øyne, hud så hvit som snø og luktet blomster. De ga henne navnet Snehvit på grunn av hvitheten i huden. Kort tid etter ble dronningens helse forverret, og hun gikk bort. Den unge kongen var veldig lei seg. Mens han sørget over sin elskede kone, prøvde han også å ta vare på Snehvit så godt han kunne. Da Snehvit fylte 5, ble det organisert et stort ball i palasset. Kongen feiret datterens bursdag og valgte også en ny dronning. På ballet var det en vakker kvinne som hadde magiske krefter. Hun brukte disse kreftene til å danse med kongen og tryllet ham til å gifte seg med henne. Snehvit stemor var en veldig vakker kvinne, men hun var også forferdelig grusom og ond. Fra den dagen hun kom til palasset, foraktet hun Snehvit. Hun så på henne som sin rival. Dronningen hadde også et magisk speil. Hun konsoliderte alltid speilet om fremtiden og spurte. Speil, speil på veggen der. Hvem er vakrest i verden her? Min kjære dronning, det er du. Du er den vakreste kvinnen i verden. Så tiden gikk. Snehvit ble en veldig vakker ung jente. De som så henne kunne ikke se bort. Da hun ruslet rundt i palasshagen, ville vinden som børstet håret hennes spre hennes blomstrende duft. Fugler og sommerfugler fulgte henne alltid rundt, og stemmen hennes var så himmelsk at når hun sang, ble fuglene i hagene stille og hørte på henne. En dag spurte dronningen speilet. Speil, speil på veggen der. Hvem er vakrest i landet her? Min dronning, du er veldig vakker. Men den vakreste jente er Snehvit. Den sjalu og grusomme dronningen ble så sint at hun kastet flasken i hånden mot det magiske speilet. Hvordan? Hvordan er det mulig? Ingen er vakrere enn meg. Kall prinsessen hit med en gang. I mellomtiden hadde hun låst kongen i fangehullet og fortalte alle at han var borte for å jobbe for sitt folk. Hun innkalte også palassjegeren og ga ham en streng ordre.
Jeg vil at du skal drepe Snehvit og bringe henne til meg som bevis. Snehvit, som ikke hadde noen anelse om skjebnen sin, kom for å prate med den onde dronningen. Kjære Snehvit, du har ikke vært ute på flere dager. Du må kjede deg inne i slottet. Jeg vil gjerne at du tar med jordbær til meg fra skogen, så du kan få litt frisk luft. Du vil ha det bra, ikke bekymre deg. Jeg sender min pålitelige jeger med deg. Da prinsessen gikk rundt og plukket jordbær sammen med jegeren, kom de dypere inn i skogen. Den stakkars jegeren var veldig lei seg. Hvordan kan jeg skade noen med et så godt hjerte og slik skjønnhet? Det må være en annen måte. Jegeren klarte ikke å drepe henne. De satt under et tre, og han fortalte henne om dronningens onde plan. Min prinsesse, vær så snill og gå langt unna. Hvis dronningen finner ut hva jeg har gjort, hun vil hun drepe oss begge. Han jaktet på vei hjem og brakte dronningen hjertet til dyret. Prinsessen tilbrakte natten under det treet. Hun var så redd. Ved daggry dro hun videre ut på reisen. Etter en lang tur nådde hun et lite hus og gikk inn. Hun så forundret rundt seg. Hva er dette? Alt er så lite, og det er 7 av alt. 7 små stoler, 7 par gafler og skjeer. Siden hun var så sulten, laget hun suppe med mat hun fant i huset. Hun spiste og gikk opp trappen, og så sovnet hun i en av de små sengene. Om natten kom huseierne tilbake fra gruven, faktisk de 7 dvergene. Navnet hennes var Brille, Sinnataggen, Søvnig, Blygen, Lystig, Prosit og Minsten. Hei, hva er dette? Det lukter deilig suppe. Det er som om noen kom inn i huset. Kom, se, det sover en jente her. Bråket vekket Snehvit. Hun ble redd da hun så dem for første gang. Hun fortalte dem alt som hadde skjedd med henne. Jeg heter Snehvit. Jeg mener ikke noe vondt. Jeg har ikke et sted å gå. Det var derfor jeg tok en ly her. Vær så snill, la meg bli. Selvfølgelig, prinsesse. Vi skal ikke la deg bli alene i skogen. Ikke bekymre deg. Du er vår første gjest som lager så deilig suppe. Tiden gikk, dager og uker. Snehvit og de 7 dvergene lo og hadde det gøy sammen og levde et fredelig liv. I mellomtiden lurte den onde dronningen om Snehvit fortsatt var i live, så hun spurte speilet igjen. Speil, speil på veggen der. Hvem er vakrest i landet her? Min dronning, du er veldig vakker. Men Snehvit, som bor sammen med de 7 dvergene i skogen, er vakrere. Hvordan er dette mulig? Jegeren må ha løyet for meg. Først skal jeg kvitte meg med Snehvit, så vil jeg straffe jegeren. Hun arbeidet straks med en ond plan. Hun forgiftet et eple og forkledde seg som en gammel kvinne for å lure Snehvit. Hei, hei. Noen hjemme? Jeg er så sulten og jeg gikk tom for mat. De 7 dvergene hadde advart Snehvit om å ikke åpne døren for noen.
Men Snehvit syntes synd på den gamle kvinnen som kom til døren hennes og lot henne komme inn. Kom inn, frue. Velkommen. Takk, barnet mitt. Jeg ble så sliten og sulten i skogen. Har du noe å spise? Ja, selvfølgelig, fruen min. Jeg har litt suppe. Etter å ha spist suppen, tilbød den onde dronningen som var forkledd som den gamle kvinnen det forgiftede eplet til Snehvit. Prinsessen tok en bit og falt om på gulvet og sovnet. Den gamle kvinnen gjorde seg om til den onde dronningen igjen og gikk lykkelig tilbake til palasset sitt. Da de 7 dvergene som kom tilbake fra gruven om kvelden og så Snehvit ligge på gulvet, trodde de at hun var død og ble veldig lei seg. Vi burde gjøre hennes evige søvn behagelig. La oss lage en fin seng til henne. En kjekk prins som gikk gjennom skogen hørte de 7 dvergene gråte. Han ble nysgjerrig og nærmet seg dem. Han ble veldig overrasket da han så for å se hvem som lå i krystallbedet omgift av blomster. Hun var jenta som hadde vært i drømmene hans i flere dager. Lukten av håret hennes var fremdeles over hele skogen. Hvem er denne vakre jenta? Hun heter Snehvit. Vi har ikke klart å vekke henne. De fortalte prinsen alt som hadde skjedd. Prinsen løftet krystalltrekket for å gi et farvelkyss til jenta han hadde drømt om så lenge. Han kysset henne på kinnet. I det øyeblikket skjedde noe uventet. Fortryllelsen brøt, og et mirakel skjedde. Snehvit åpnet øynene og reiste seg i sengen. De 7 dvergene og prinsen var veldig glade. Du er jente i drømmene mine, Snehvit. Dette er den beste dagen i livet mitt. Vil du gifte deg med meg? Først må jeg finne faren min og fortelle ham om alt som skjedde, og så få hans tillatelse. De dro tilbake til palasset og fikk kongen ut av fangehullet. Den onde dronningen fryktet av frykt. Prinsen og Snehvit giftet seg og levde lykkelig alle sine dager. Det var en gang i et fjernt land bodde det en familie som het Stahlbaum. Datteren deres het Klara, og sønnen deres het Fritz. På nyttårsaften var Klara veldig spent, så hun ikke kunne sove. Hun ventet spent på at neste dag skulle komme med en gang, men tiden gikk alt for sakte. Å Gud, vær så snill, hør bønnene mine. La det snø i morgen kveld, og la meg få en veldig fin nyttårsgave. Endelig kom nyttårsaften. De pyntet hele huset, og selvfølgelig pyntet dem det store juletreet i stuen. Da Klara våknet om morgenen, trodde hun ikke sine egne øynene. Bønnene hennes hadde blitt oppfylt mens hun sov. Det hadde nemlig snødd hele natten. Overalt var dekket av snø. Mens de 2 søskene så på snøen som falt fra vinduet, ventet de på at onkelen skulle komme. Endelig så de onkel Drosselmeier på starten av veien kommende. Man kunne se selv langt ifra at den store vesken i hånden hans var full av gaver. Han kommer! Han kommer, mor! Onkel Drosselmeier kommer! Og han har en rompose i hånden! Jeg er sikker på at gavene våre er i posen. Løp og åpne opp døren. Det er kaldt ute. Han må ikke fryse. Barna tok imot ham med glede. Velkommen, onkel Drosselmeier. Velkommen, onkel. Hallo, barn. Den gamle mannen satte seg umiddelbart ved peisen for å varme seg. Onkel, kan du gi meg gaven min, vær så snill? Jeg er så spent at jeg ikke kan vente lenger. Jeg også! Kom igjen, onkel! Ho, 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 ok. Jeg åpner posen med en gang.
onkelen deres åpnet gaveposen og ga den store, vakre esken til Clara og den andre til Fritz. Clara, som begeistret åpnet esken, skrek av glede da hun så nøtteknekkersoldaten inne i esken. Åh, dette er den beste gaven jeg noen gang har fått. Takk skal du ha. Jeg er så glad du liker den, Clara. På den tiden, Fritz, som så på Clara, åpnet raskt sin egen gave. En stor svart mus kledd som en pirat kom ut av esken. Men Fritz likte ikke gaven sin i det hele tatt. Han ønsket at Claras gave skulle bli gitt til ham. Han kastet med sinne musen på bakken, tok nøtteknekkeren fra Claras hender og kastet dem mot veggen. Øynene hans var fulle av sjalusi. Fritz? Jeg vil også ha en nøtteknekker. Jeg liker ikke denne musen i det hele tatt. Hvorfor har Claras gave bedre enn min? Ikke si slik, Fritz. Gaven din er også fin. Det er veldig snilt av onkelen din som har tenkt på deg og ga deg en gave. Ikke vær frekk, er du snill. Jeg bryr meg ikke. Jeg vil ikke ha denne stygge musen. Clara gikk hvor han falt og så at nøtteknekkeren hadde mistet en arm. Min kjære soldat, jeg skulle danse med deg. Så synd. Jeg fikk ikke engang sjansen til å leke med deg. Ikke vær trist, Clara. Jeg fikser ham med en gang. Han blir så god som ny. Ikke bekymre deg. Onkel Drosselmeier limte nøtteknekkerens arm umiddelbart og fikset ham. Fritz, det du har gjort er ikke hyggelig. Jeg hadde mange flere soldater jeg skulle overraske deg senere. Men nå har du mistet sjansen. Både sint og lei seg over Fritz' oppførsel, gjemte onkelen hans esken full av soldater i et skap. Men... Onkel! La dette være en lekse for deg. Skamfull over det han hadde gjort, visste Fritz at det ikke var noe han kunne gjøre. Han hang hodet i skam og gikk til rommet sitt. Etter midnatt var det leggetid. Siden det var nyttårsaften, fikk de være oppe så sent, men nyttårsaften var nå over. Alle ønsket hverandre et godt nytt år og gikk til rommet sitt. Clara la seg i sengen sin og holdt det godt til nøtteknekkeren. Mens hun lå og sov dypt, hørte hun noen rare lyder nedenfra. Nysgjerrig gikk hun ned til stuen. I underetasjen var det en tropp av mus kledd akkurat som piratmusen som Fritz hadde fått i gave, vandret rundt og rotet i stuen. Clara! Clara, hvor er du? Kom nede! Clara skjønte at piratmusene lette etter henne, og hun ble veldig redd. Men etter en stund tenkte hun at det ikke var nødvendig å være redd for en liten leketøymus. Det er et lite leketøy. Hva kan det gjøre? Vi kan nok snakke og ordne opp. Hun forlot nøtteknekkeren på toppen av trappen og gikk ned. Og hva var det hun så? De små lekemusene var enda høyere enn henne. Og ikke bare lekene, alle møblene var også enorme. Hun kikket veldig fort rundt og skjønte med en gang hva som foregikk. Det viste seg at det var hun som hadde krympet. Hun var liten. Gud, hva skjer? Hvorfor er jeg så liten? Jeg må flykte før disse musene tar meg. Musene kom stadig nærmere Clara. Vi fanger deg, Clara. Du skal komme til musebyen. Ikke motstå oss. Vi skal ta deg før eller senere. Akkurat da ble alle lekene i stuen levende. Stridsvogner, kanoner, soldater, babydukker og kosedyr begynte alle å gå på vei mot piratmusene. Clara fant den eneste måten å gjemme seg var bak gavene under nyttårstreet. Akkurat som de andre lekene hoppet nøtteknekkeren som fikk liv fra trappene og begynte å bekjempe piratmusene. Han var så modig. Soldatene som onkel Drosselmeier la i skapet hoppet også ned for å hjelpe nøtteknekkeren. Piratmusene ble plutselig sjokkert over et så sterkt forsvar og begynte å trekke seg tilbake.
Løp for livet! Vi har blitt beseiret! Hjelp! Klara, Klara, du kan komme ut nå. Piratmusen har stukket av. Vi har vunnet. Klara, full av frykt, kom ut bak gavene. Alle var veldig fornøyde på grunn av denne seieren. Jeg var så redd, nøtteknekker. Du reddet meg fra de piratmusene. Tusen takk! Nøtteknekkeren ble plutselig en veldig kjekk soldat og bøyde seg ned og inviterte henne til å danse med seg. Vil du danse med meg, Klara? Åh, selvsagt med glede! De begynte å danse, og akkurat i det øyeblikket kunne de høre en vakker musikk i stuen. Små feer kastet blomster rundt. Blomstene var magiske, og Klara fant seg plutselig i et nydelig ballerinaantrekk og ballettsko. Klara hadde blitt forvandlet til en ballerina. Jeg beundrer deg, Klara. Så fantastisk du danser ballett. Min største drøm er å bli ballerina en dag. Tror du jeg kan det? Jeg er sikker på at du skal bli en fantastisk ballerina. Da kan vi nevne melodien som spilles akkurat nå, Nøtteknekkerballetten. Når du hører den, tenk på meg, Klara. Fascinerende så alle de andre lekene på dem. Klara danset ballett med nøtteknekkeren i flere timer. Snurret rundt og rundt på den ene foten. Det var som om hun fløy i stuen. Men plutselig hørte hun en lyd. Klara, Klara, våkn opp, kjære. Det er allerede morgen. Så du har hatt nøtteknekkeren i sengen hele natt. God morgen, mamma. Jeg skulle ønske du ikke vekket meg. Jeg hadde en fantastisk drøm. Jeg danset med nøtteknekkeren. Jeg var en ballerina. Virkelig? Vel, du må være sliten etter all dansingen. Kom igjen, stå opp. Vi venter på deg til frokost. Hun tok virkelig nøtteknekkeren i hendene og begynte å danse med ham. Hun hadde fortsatt melodien i øret. Det var som om drømmen var ekte. Min kjekke nøtteknekker,